Hei, hei. Hallo. Da er vi på Fursetnakken. Da er det vi. Det er torsdag. Og så borte på... Se her, ja. En ørliten touch av solgløtt. Nå er det kanskje... For nå er det lia her. Skjer det. Det er ikke åpent. Men... I lia her da. Hvor jeg er ofte. Det er altså knedypt der hvor det er. En skaffel. Oi, her er det der. Alene, altså, for å ta det litt pent. Det er altså ikke det eneste spor her. Ja da. Det er jo litt ruskete underlag her da.
Herlig. Ja, den kan vi være fornøyde. Vi må ta et par turer i prepparløypa nå før